Hei og velkommen til helseavdelingen. I dag skal vi egentlig ha med oss Yngvar Andersen, personlig trener, også kjent fra programmet Puls. Men det ser ut til at han kanskje litt forsinket, altså. Så... Nei. Hallo! Han. Hei, Yngvar. Beklager at det ble forsinket. Men det som bra med dårlig tid, det at den må springe for å komme fram til plasset. Ja. Ja. Men Yngvar, vær så god og sett deg. Aldri i livet. Sitting is the new smoking. Men, ok. Men Yngvar, du har jo skrevet denne boken. Ja. Den er jo veldig stor. Den er veldig, ja. Den kan det bruke seg treningsmanual. Ja. Men jeg bruker å si at hele verden et eneste stort treningssenter. Denne stolen kan du bruke som en romaskin. Strekk armene frem så godt det lar seg gjøre. På den måten så får du utdeling både for biceps og for beinet. Og vet du at en hver vegg kan du bruke seg treningsapparat. Du bare passer på å stretche beinet så langt du klarer. Og samtidig kan du se på TV eller du kan snakke i telefon. Hallo? Ja, det Yngvar. Jeg midt et intervju. Du får ringe senere. Jo, det bra. Hei. Yngvar, ja, vær så god. Sett deg ned, så skal vi ta en prat. Ja, takk. Ja. Ja vel, hva er det du gjør nå? Det her er ansiktsøvelse. Ja. Du vet at anlete så har vi 46 forskjellige muskler. Og for denne måten så får vi forbrent en masse kalorier. Men Yngvar, tror du ikke at folk flest heller vil gå på et treningsstudio og på en måte... Men du vet at det er så komplisert. Ja. Dette treningsmetoden, den er enkel, og så er det effektiv, og framfor alt så er fryktelig billig. Ja. Oi! Vent. Plutselig så ble det litt nummen her i venstre armen. Ja. Jeg ser ikke ingenting, men sammen med det her stikkende smerten i brystet, så er det... Helse ikke så irriterende, men da er det bare en ting å gjøre, og da er å trene. Ja. Og det her skrivebordet, da kan jeg bruke seg vektstangen. Jeg bare tar hele bordet og strekker opp så godt du kan, og så bare... Yngvar, jeg tror kanskje du skal ta og legge deg ned. Legger meg ned aldri i livet. Og legger seg ned, da er like helseskadelig som etter råttegift. Men jeg tror kanskje jeg skal ligge 3-4 minutter, for jeg har tatt ikke søve på flere veker. Og når en ligger, da må en passe på å gjøre beinøvelser. Men Yngvar, jeg tror kanskje du skal ta det litt med ro. Jeg lurer på om ikke du er i ferd med å få et hjerteinfarkt. Jeg tror kanskje jeg skal ringe på en ambulanse. Kjøre til sykehus! Aldri i livet! Jeg skal springe! I verste fall så skal jeg gå! Bare få synet tilbake! Kan vi få en ambulanse her? Plutselig så står jeg i en tunnel. I enden av tunnelen så ser jeg et ljus. Og det er en flott mulighet til å gjøre enda mer emosjon. Jeg springer mot ljuset! Nei! Jeg springer! Nei, spring! Jeg springer mot ljuset! Spring tilbake, Yngvar! Nei! Yngvar!